saboterer hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Fort! Før de kommer seg fra blod. Vi følger etter dem. Dette vår vei ut. It is in the moment of truth that we uncover who we really are. What sacrifices we can endure. What choices we can live with. Pushed beyond any known breaking point. We discover what we are capable of. And accept the truth of who we must become. Because survival is not a given. We must fight for it. This is war, son.